Velkommen, Jon Fjellbu, til et miniportrett med deg og din musikk. Nå var det riktignok ikke den første musikken din. Den var laget av en som heter Christian Libak, og vi hadde funnet den frem fra NRKs arkiv, spilt inn på 78-plate i 1938. Og det siste du gjorde, det er jo for så vidt et langt tigersprang derfra til det å sitte og spille med seg selv på bånd, sånn som du gjorde nå. Og kan du si litt om ditt trekkspilliv, Jon Fjellbu? Ja, det begynner jo etter hvert å bli nok så langt da, og omfangsrikt. Så jeg har jo holdt på å spille trekkspill faktisk i ca. 50 år. Og jeg er jo ikke helt ferdig med det enda da. Det høres lovende ut. Kan du si litt om, har du hatt en spesiell utvikling? Liker du noe spesiell trekkspillmusikk nå som du ikke gjorde før, eller? Ja, det forandrer seg litt. Det går i perioder. Du har perioder du liker den musikken, så liker du noe annet. Så det er vitsen med det hele, det er jo at du har en utvikling da, i musikkretning. Har du skrevet mye musikk selv? Jeg forsøker. Når det kommer noen ideer en gang iblant, og så skrive dem ned. Og kanskje det er brukbart. Det er veldig vanskelig å vurdere det da. Men du har altså spilt i veldig mange forskjellige konstellasjoner, som det heter på vanskelig språk, da, men i alle fall i forskjellige grupper. Da. Men spiller du mye alene? Ja, faktisk så gjør jeg det. Jeg synes det er interessant å studere trekkspillet som instrument med registerkombinasjoner og klangkombinasjoner og prøve kanskje å finne nye veier å gå. Vi kan få et eksempel på det nå. Hva skal du spille? Jeg skal spille et lite stykke, eller det er en del av en minikonsert, da, og det første det heter A la menuett. Du sa i sted, Jon, at du likte godt å sitte alene og spille, og hvis du lager sånn musikk når du sitter alene, så synes jeg jo på en måte at du skal fortsette med det. Men man må vel også ut litt grann? Ja, uten miljø så er det vanskelig å holde på som musiker. Det er hyggelig å treffe andre. Hvis du liker annen musikk, spiller litt moderne eller gammeldans eller hva som helst, så er det hyggelig å treffe andre og spille sammen. Da. Spiller du gammeldans? Ja, alt mulig. Og jazz, kanskje? Ja, det å si at man spiller jazz, det er jo da hva jeg kaller livsfarlig. Hva mener du med det? Jo, det mener jeg at
For det første vil jeg si det at det er ingen musikere som jeg respekterer mer enn en førsteklasses jazzmusiker, fordi at han må i grunn ha alt. Han må kunne sin teori, han må ha en fenomenal fantasi for å lage alle disse improvisasjonene. Og jeg er helt tatt, det er virkelig musikere jeg respekterer. Men du skal spille litt mer for oss. Hva skal du spille nå? Dette er da en liten dans, for så vidt dette her også, om det er litt variabelt tempo innenfor den, da, men den heter i hvert fall dansett. Svarte meg i grunnen aldri på om du har jazzmusiker, Jon, men du har nå spilt inn masse jazzplater, da. Ikke masse, jeg får være litt sånn negativ igjen når det gjelder dette her med jazz. Altså, jeg har jo fått gleden av å spille sammen med en god del jazzmusikere, da. Og det har jo vært temmelig lærerikt. Jeg husker for eksempel vår nestor på trompet, da, Roland Grinberg. Kan utrolig mye om det. Jeg tenkte litt på den musikken som vi har hørt nå, begge disse to stykkene vi skal høre enda til. Henger de sammen på noen måte? Ja, egentlig er det jo tenkt som en sånn liten konsert med tre forskjellige deler, da. Du, driver du med musikk på heltid, Jon? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg har det som 50% yrke, da, kan du si, og synes nok det kanskje er best her i landet. Ja. Jeg lurte på en annen ting, og det er dette her med prestasjonsangst og sånn. Er det noe som avtar med årene, eller? Ja, du tenker sikkert da på nerver og... Ja, når du spiller, om du synes det er fælt, eller om du synes det bare er gøy, eller? Nei, altså, hvis han ikke synes det er gøy å spille, da tror jeg han ikke skal gjøre det. Ganske enkelt, fordi at all musikk, det er jo egentlig lystbetont. Og hvis jeg ikke synes det er gøy å spille, da tror jeg skal slutte med det. Så jeg synes det er gøy, og det med prestasjonsangst, vel, det er jo også noe han må trene på. Dette her med konsentrasjon om oppgavene og... Det har jo veldig mye med forberedelser å gjøre, hvordan du jobber med deg selv, med innstilling til den oppgaven du skal ha, og så videre. Da skal du få lov å avslutte med en ting til som du også har skrevet, som du kan fortelle litt om. Ja, den heter Fantasia, og den er da litt, jeg kaller det litt villere enn de to forrige stykkene, da. Som det er en hel del tempoforandringer og... en hel del akkordbrytninger og forskjellige sånt nå.